no. Då har vi ett lite... Ja, kom över. Ja, gott, jag tror det hade ett tekniskt problem. Ska vi se. Okej, vi jobbar vidare med examensgraven. Det är klart att nu är det 16 september, så vi har på knapp månad, inte en gång, 2-3 veckor. Och vi är nästan gått igenom hela examensgraven, så det är klart att vi har kört lite tuff hastighet med många nya ting. Men det vi ska göra framåt då är att tappa lite mer på det vi har hållit på med nu. Vi gjorde den här, då var det valt ett lag och så tälte vi alla data om det laget. Vi laget den funktionen hub som returnerade HUB utifrån ett kampresultat. Vi läste in till ägare kampa, det gjorde vi förra gången. Och så tog vi kampen som hade flest mål och kampen med störst målforskjell. Det som gjenstår är det laget som vann serien och det laget som tappade serien. Okej. Okay. Utgångspunktet vårt är att vi har en tabell som heter kamper. Så vi har data om alla kamperna, så vi har grunddatorna. Kamper. Vi har alla data här. Vi hade dato. Vi hade hjemmelag. Och vi hade bortelag. Och mål hjemme. Och mål borte. Men vi ska inte, här var det spørsmål om kampen och kampen. Det var spørsmål om kamper och vi hade en tabell att äga i kamper. Så här har vi god koppling mellan spørsmålet. Här spør vi ett land om en kamp. Vi har ägat om en kamp. Men här har vi ett litet problem. Här står det lag. Och där har vi kamper. Så här har vi kanske manglande struktur. Nu är ju det lag här, både hemmalag och bortalag. Men vårt problem är att vi ska nu gå igenom och finna det laget som har fått flest poäng. Så egentligen måste vi räkna poäng till alla lag. Men denna tabell är kamporienterad. Vi må da lage en lagorientert tabell. Ser dere problemet? Det spørsmålet der, kampens halvflest mål, er lett å løse med det R-E. Kampen med størst målforskjell, greit å løse med det R-E. Det laget som vann serien, problematisk, for den her er ikke orientert på lag, den er orientert på kamp. Jeg vil gjerne ha en tabell, der hver lag har en
linje. Ikke det å være kamphandling. Så det vi må gjøre nå aller først, det er at vi må gå gjennom den tabellen her, og så lage en tabell som heter lag. Og der er det navn på lag, og det er poeng. Og hvor mange lag, hvor mange linjer skal være i en tabell? Jo, en linje per lag. Altså til sammen 16 linjer. Når jeg har laget det R-et der, da er det enkelt. Da går vi gjennom og finner det laget som har mest poeng, og det har vi gjort mange ganger før. Gå gjennom en liste, enten om det er en liste på en disk, en tabell, eller en liste i hurtiglageret, finne den som har størst verdi, eller minst verdi. Det har vi gjort 1000 ganger før. Men for å løse det spørsmålet der, så må jeg reorganisere materialet mitt. Ser dere det? Altså poenget er, de spør om lag, og jeg har ikke lag, jeg har kamper. Så da må jeg omgjøre de her kampene til lag, og det gjør jeg ved å lage et nytt array her. Array, det er det jeg laget her. Skal vi se. Altså, det går under mange navn. Vi kan kalle det en tabell eller et array. Men nå skal vi vise kode her. Er vi i Design View. Her. Laget et array. Det heter kamper. Poenget er at vi kan ta litt om det. Hva er et array? Jo, det indekserte variable. Så jeg kan si dim x 1 til 10 s integer. Da har jeg laget et array, eller en tabell. Tabellen heter x, den har 10 elementer, hvert element er typen heltall. Hvis jeg skal sette en verdi på element 1, så sier jeg x av 1 kan være lik 5, x av 2 er lik 9, x av 11 lik 14. Da får jeg en feil, for 11 eksisterer ikke. Det er bare fra 1 til 10. Så array er indekserte variabler, men fordelen er i en eneste setning her, så lager jeg 10 variabler. Jeg kunne selvfølgelig sagt dim x1, x integer, x2 s integer, x3 s integer, og så sette det sånn. Men ulempen med det, at da måtte jeg hele tiden vite om det var x1 eller x2 nede i programmet. Nå kan jeg gjøre sånn, og veldig ofte så er den tellevariabel der en bokstav, en variabel. Så her, si at jeg skal sette hele array til 0. Da gjør jeg sånn. For i lik 1 to 10. X av i er lik 0. Next i. Hvis jeg ønsker å summere alle variene, så er det veldig enkelt. Sant? Da vil jeg skrive her. Sum er lik 0. X, og så skriver jeg her da. Sum er lik sum pluss x av i. Første gangen så er sum lik 0. 0 pluss x i lik 1, x av 1, første verdien. Gå inn i sum, den gangen x av 2, x av 3, da summerer jeg alle 10 elementene. Så vi ser at når vi lager array-variabler, så får vi en dynamisk måte å henvise til dem på, og det er veldig viktig. Her i går så laget vi kamper. Og det er også et array, men det står ikke 1 til 10. Hvorfor står ikke 1 til 10 der? Jo, for jeg er ikke sikker på hvor mange kamper det var i serien. Så derfor lager jeg et array, der jeg senere, sier til Visual Basic, tar det med god, sier jeg, jeg vil senere oppgi hva indeks jeg skal ha. Og det gjør jeg her nede i programmet mitt. Her sier jeg read in preserve kamper. Her sier jeg til Visual Basic
jeg skal ha indeks fra 1 til første gang 1, 1 til 1. Men neste gang så blir jo antall kamper 2, så blir det 1 til 2, og så blir det 1 til 3, og så var det vel 1 til 177 helt til slutt. Så da har jeg fått et R i kamper som går fra 1 til 177. Igjen så indekserer jeg, og det som var litt spesielt med kamper, det var at det var en sammensatt datatype, så den har attributten dato, hjemmelag, bortlag, mål, hjemme, mål, borte, og det laget vi i går med en datatype. Det skal vi lage en ny datatype i dag. Vi lager kamptype. Den er egentlig den like mye en type som integral string, men mens integral string er standardtyper i språket, så dette er en type vi har laget selv. Og den beskriver en kamp og har da fem attributter: dato, hjemmelag, bortlag, mål, hjemme, mål, borte, med de typene som står her. Så når jeg lager et array her, på hver element i array, så får jeg med alt det der. Og så bruker jeg den punktumnotasjonen som vi så, for å henvise til den. Så her forteller jeg at jeg skal ha første gang ett element, en til en. Det første elementet sin dato skal være det, det første elementet sin hjemmelag skal være det, og så videre. Igjen er det bare en måte for deg inn i hodet på, og det bruker det. Det er gjennom egen programmering at dere lærer det her, ikke med høre på meg. Men som sagt, vi innfører veldig mange ting nå, men det er litt sånn hvis du har språkundervisning også. Hvis du skal ta ett ord om gangen, så blir det ganske kjedelige setninger inntil du lærer et ord til. Og når du lærer tre eller fire ord, så kan du lage enkle setninger. Så vi må på en måte bare kjøre litt gjennom, så vi får et begrepsapparat, og så må vi heller terpe på det etter hvert. Men vi skal gjenta det her nå, for nå skal vi lage et nytt array. Og det skal ikke være kamp, men det skal være lag. Ok, da lager jeg igjen, så ser jeg på det som står over. Så skriver jeg private type, og det var navnet på en type her. Og nå kaller jeg det lagtype. Og da trenger vi et navn på dette laget, og det er selvfølgelig en string. Og så vil vi ha poeng som dette laget har fått, og det er selvfølgelig en integer. And type står det. Kanskje vi skal ta den opp dit, det er bare punt. Sånn at vi ser hva som hører til hva. Og så må vi lage array vårt. Private. Ja, antall lag er sikkert greit å ha. Vi hadde antall kamper i sted. Vi trenger sikkert antall lag. Og det er en integer. Og så vet jeg ikke hvor mange lag det er i serien. Det var noen som nevnte 16, men det kunne hende det blir 20 neste år. Så derfor lager jeg private lag dynamisk as lagtype. Ok, nå har jeg laget grunnlaget for å lage en tabell, der vi har fotballag i tabell. Så kan jeg lage en sub, og hva skal den gjøre? Jo, den skal gå gjennom alle kampene og bygge opp denne lagen her. Så jeg programmerer det nå, private sub, vi skal kalle den senere. Hva skal vi kalle den? Lagtabell. Nei, vi hadde jo noe tabell før. Lag, det er problemet med synonymer. Ja. Sett opp, sier vi lag. Yes. Og hva skal den gjøre? Jo, han skal gå gjennom hele dette her kamp-arrayet vårt. Så, ja. Så jeg sier for i lik 1 til antall kamper. Så mange kamper hadde vi. Nå skal jeg gå gjennom det arrayet her, kamper, de 177 kampene, og skal bygge opp lag. Og da må vi si at vi starter her, antall lag er lik 0, vi starter med det. Ja, og så har vi problemet. Masse problem. I den første kampen vi leser, så innføres det to lag. Et hjemmelag og et bortelag.
noe smart. Sett inn laget. Det er veldig greit at han foreslår for meg her de attributtene. Hvorfor foreslår han denne listen her? Jo, fordi at kamper er et grei av kamptype. Så nå vet han jeg skal si et eller annet av kamptype. Og da har de alternativene her, og de foreslår han for meg. I alfabetisk rekkefølge. Så hvis jeg skal ha hjemmelaget, så klikker jeg der, eller skriver hjemmelaget. Og så må jeg ha med, ja, hvor skal vi regne ut poeng? Jeg legger med det den här settingen ska göra. Nu försöker jag föregripa begivenhetens gång. Den ska sätta in detta laget i tabell. Det som heter hjemmelag. Det första här parametern är ett lag. Så kommer mål hjemme och så mål borte. Hvis detta laget inte finns i tabellen så ska den sätta det in. Så vi kan skrive på tablet hva settingen skal gjøre. Så det er to måter å programmere på. Det ene er å begynne nede og lage alt, og så bruke det. Men det jeg gjør som jeg ofte programmerer, er at jeg tenker på det kunne være kjekt å ha denne her settingen som gjør jobben. Derfor så bruker jeg den først, og så lager jeg den etterpå. For vi må jo lage den, ellers får vi beskjed at den ikke er deklarert. Men hva skal settingen gjøre? Den får altså lag. Og så har man mål hjemme, eller ikke egentlig hjemme, hva skal vi kalle det? For, skal vi se, hva sier vi hvis et lag, okay, egne mål, andre mål, nei, hva skal vi se, motstandermål. De to, tre parametrene skal vi ha. Navnet på laget, det målet som laget fikk selv i kampen, og det målet som motstanderne fikk. Og hva skal han gjøre? Jo, hvis det er et ukjent lag, altså det ikke ligger i lagtabellen, L-R-greie. Jeg tror jeg skal begynne å si R-greie, for det som er hurtiglaget, altså tabell og det som er på. Hvis det er et ukjent lag, så skal det settes inn. Og det er klart første kampen var mellom Molde og Lillestrøm, og da er det null lag i tabellen, og da må Molde og Lillestrøm legges inn. Så skal jeg legge til poeng. Og det er det settingen skal gjøre. Så vi kan nå programmere settingen. Vi har brukt den her. Da legger den inn her. Og det er en private. Vi skal snakke litt mer om hva er forskjell på private og public etterpå. Men private betyr egentlig at denne prosedyren skal bare brukes av denne modulen. Og det er jo rett. Men når du lager store datasystem, så vil du kanskje ha noen grunnleggende prosedyrer som skal brukes av mange, fra mange forskjellige moduler. Og da kaller du de public. Og da kan de nås fra andre moduler i systemet. Men det er ikke så viktig for oss. Vi skal snakke om stort sett enkle programmering, men det er noe man vil lære etter hvert. Sett inn. Vi kan ta en stor i der. Og så er det lag. Og det er en string.
det første parameter. By val, det betyr at det får verdioverføring. Av og til så skal denne her suben returnere en verdi i en sånn parameter. Da må du finne på noe annet. Da må du bruke det som heter by ref. Men vi nesten alltid det by val. Det betyr altså at lag er en ny variabel, det er en string-variabel, og hva som verdi for lag når vi starter kaller prosedyren? Jo, det får den verdien der. By val, egne mål, var ikke det vi kalte det? Jeg hører ikke noe brannalarm. Det er sikkert en eller annen som har gjort en liten tabbe. Nei, skal vi bare ta brannalarmpause? Ja, jeg tror vi må det. Da skrur vi av her, da kan vi ta video.